Da far skulle velge yrke etter gymnaset, så var han veldig i tvil. Om han skulle studere eller hva han skulle slå ut på. Og bestemor var visstnok ganske fortvila da han begynte å farte innover åsaten her og sette seg til på kjøkkenkammerset hjemme på Lundby til å skrive i stedet for å studere ved universitetet. Men det, han var nødt til å ha kontakt med naturen rundt seg for å kunne fungere. Han måtte ha kontakt med skogaten her, med elv utover. Og han fikk lyst til å formidle dette videre til andre. Og så ble skriving hans livsvei. Og egentlig så var det ganske tøft gjort å begynne å skrive. For det var det folk her i bygda hadde ikke gjort det før. Og det skulle mot til å bryte ut fra det vanlige mønstret.